Fra Nordland tar vi turen til Rogaland. I Stavanger har de et bilverksted som er mer enn bare et verksted. I disse travle tider kan det være greit å kombinere flere ærend. Jeg skal lakkere denne bilen her. Samtidig så kan jeg godt tenke meg å gå på kunstutstilling. Men her på Stavanger Auto der kan du gjøre begge deler på én gang. Male en bil og male et maleri i dag, det er jo kunst begge deler. Den spontane ideen om kunst i karosseri- og lakkeringsverkstaden er nå vel etablert i et fast verkstedgalleri. Og det er disponenten selv som kjøper inn amatør- og profesjonell kunst for disse veggene. Ideen ble vel egentlig plantet i meg da han lakkereren, Jan, begynte. Og han er sånn en amatørmaler, og jeg kom til å kjøpe noen av de maleriene, og det var vel starten til min interesse for malerkunst. Jeg tror det er veldig viktig for miljøet, og det er tydelig på de ansatte her at de setter veldig stor pris på det. Og det hjelper også å holde et verksted i en orden, fordi at det smitter som over, at man lager det nesten som en stue. Så absolutt, det er en veldig fin måte å lage et miljø på. Må du være kunstinteressert for å jobbe her? Du må egentlig ikke, men det tyder på at man blir der. Sånn at når man har vært her noe tid, så er man kunstinteressert. Det viser seg på arbeidene. De som, om de ikke har vært interessert i starten, så blir de der. Vi hadde jo en tid hvor vi tok vekk noe av kunsten, og det slo veldig negativt ut blant arbeiderne. Jeg personlig tror jo det i hvert fall, at det betyr veldig mye for trivselen, og da det er trivsel, så blir effektiviteten også bedre. Og for deg så går det ikke an å være på en arbeidsplass uten kunst? Nei, det vil jeg si for. Vi tok ned som sagt et par-tre bilder her borte på langveggen, og når de kom ned altså, da så vi her manglet det noe. Det hadde vært helt tøft hvis det hadde vært tatt vekk nå. Jeg vet ikke hva det sier, men kaldt, noe kaldt. Og bildene, det skaper varme, man kan si. Kommer en dårlig humør, eller hva det måtte være en dag, og kaste et øye på et fint maleri, noen farver som frisker det også opp. Sånn føler i hvert fall jeg da, og kanskje mange med meg.